Jeg er opptatt av at Norge har en god legemiddelberedskap. Det er veldig viktig at vi har en stabil og sikker legemiddelforsyning som gir befolkningen tilgang til trygge og effektive legemidler i normalsituasjoner. Samtidig så må vi ha en beredskap for ulykke, katastrofe og krisetilstander, og en beredskap for tilfeller av langvarig forsyningssvikt og enkeltlegemidler. Helsedirektoratet oversendte i juli 2012 en rapport med forslag til strategi for nasjonal legemiddelberedskap. Det fremgår av rapporten at den daglige legemiddelforsyningen i det store og hele fungerer godt. Samtidig kan vi aldri garantere at det alltid er nok legemidler av alle typer. Det er ulike grunner til at det oppstår legemiddelmangel. Den vanligste årsaken er produksjonsproblemer, at legemiddel blir trukket fra markedet, eller at etterspørselen øker så mye at det ikke kan leveres nok. Legemiddelprodusenten har plikt til å melde alle tilfeller av avbrudd i legemiddelforsyningen til Statens legemiddelverk. De siste tre årene har Statens legemiddelverk registrert henholdsvis 69, 116 og 90 tilfeller av mangelsituasjoner og leveringssvikt. Dette er de høyeste tallene som er registrert siden 2005. Tilfellene skyldes ifølge legemiddelverket i stor grad forhold utenfor nasjonale myndigheter sin kontroll. Mangel på legemidler er et økende internasjonalt problem, og andre vestlige land opplever tilsvarende utfordringer. For å møte denne utviklingen på lengre sikt er det viktig med et internasjonalt samarbeid. Samtidig må vi etablere systemer og iverksette tiltak nasjonalt for å gjøre oss i stand til å håndtere dette på en god måte. For å redusere sårbarheten i tilfeller med begrensninger i legemiddelforsyningen er det i dag flere nasjonale beredskapslager for legemidler. Helsedirektoratet har kjøpt inn og eier lager av jodtabletter til bruk ved eventuelle strålingsulykker og antivirale legemidler ved influensapandemi. Helsedirektoratet forvalter videre et beredskapslager gjennom en avtale med Norsk Medisinaldepot. Lager omfatter ca. 700 varelinjer som inngår i grossistens varerullering. Dette er legemidler som benyttes både i spesialist- og primærhelsetjenesten. I forbindelse med influensapandemien i 2009 ble det også etablert et beredskapslager for antibiotika og andre intensivlegemidler som forvaltes av sykehusapotekene på vegne av de regionale helseforetakene. Det er også beredskapslager av infusjonsvesker tilsvarende 6 måneders forbruk tilgjengelig i Norge. Dette kan være både ferdige produkter og råstoff som er tilgjengelig til produksjon. I tillegg har de regionale helseforetakene beredskapsplaner med lister over viktige og kritiske legemidler som beredskapssikres på regionalt nivå eller på det enkelte sykehus. Når det gjelder vaksiner ivaretar Folkehelseinstituttet sitt beredskapsansvar ved å ha et varelager tilsvarende 4 eller 6 måneders forbruk. President, det er hverken praktisk eller økonomisk mulig å ha legemiddellagre i Norge som kan dekke opp for legemiddelmangel i alle tenkelige situasjoner. Dagens beredskapsløsninger bærer preg av å være fragmentert. Det har manglet en overordnet plan for å sikre at sammensetningen av lagrene er basert på gode og oppdaterte faglige vurderinger som tar hensyn til risiko for forsyningssvikt for de enkelte legemidlene. Helsedirektoratet har derfor gjennomført en analyse for å kartlegge hvilke noen legemidler det er særlig behov for å beredskapssikre. Resultatet av denne analysen danner grunnlag for fremtidig beredskapssikring av legemidler. Eksisterende avtaler om rullerende beredskapslager mellom Helsedirektoratet og Norsk Medisinaldepot utløper ved utgangen av 2014. For legemidler som kan benyttes i spesialisthelsetjenesten skal ha direktoratets avtale i praksis vært avhengig av at Norsk Medisinaldepot også har vært grossist for landets sykehusapotek og dermed stått for forsyningen av legemidler til sykehusene. I lys av at de regionale helseforetakene nå har tiltalt kontrakten til Allianse Healthcare AS som grossist for sykehusapotekene, er en forlengelse av avtalen med Norsk Medisinaldepot i praksis ikke aktuelt. I den nye grossistavtalen med Allianse Healthcare, som trer i kraft 1. januar 2015, inngår en løsning med utvidet sikkerhetslager på et bredt utvalg av kritiske legemidler. Avtalen omfatter også andre tiltak for å sikre forsyningen av disse legemidlene til helseforetakene. Det er videre tatt hensyn til utfordringer med parallell eksport av legemidler fra Norge. Departementet er i dialog med de regionale helseforetakene for å sikre at det etableres gode løsninger som sikrer legemiddelberedskap og etter at avtalen mellom Helsedirektoratet og Norsk Medisinaldepot utløper.
Beredskapssikring av legemidler til sykehusene ligger innenfor ansvarsområdet for de regionale helseforetakene. President, jeg er enig med interpellanten i at nasjonal produksjonskompetanse og produksjonsanlegg for legemidler er en faktor for å redusere vår sårbarhet i tilfelle med redusert forsyning av legemidler. Erfaringen fra i vinter med redusert tilgang på visse morfinpreparater illustrerte dette. Nasjonal produksjon er også viktig med tanke på forskning og utdanning innenfor det farmasøytiske området. I direktoratets rapport fra 2012 pekes det på at det er viktig å ha nasjonal produksjonskapasitet for å ivareta beredskapen, særlig når det gjelder sterile legemidler. Som en oppfølging av rapporten har departementet bedt direktoratet om å vurdere hvilke konkrete tiltak som eventuelt kan gjennomføre for å sikre nødvendig produksjonskapasitet i Norge. Det er mange aktører med oppgaver og interesser innenfor legemiddelområdet. På myndighetssiden har Helsedirektoratet, Statens legemiddelverk og Nasjonalt folkehelseinstitutt oppgaver og ansvar for legemiddelberedskapen. I forsyningskjeden er det de kommersielle aktørene i form av legemiddelprodusenter, grossister og apotek. Endelig skal legemidler forskrives og brukes i helsetjenesten. En sikker og trygg legemiddelforsyning forutsetter et godt samspill og dialog mellom alle disse aktørene. Situasjoner med forsyningssvikt krever ofte at bruk av alternative legemidler må vurderes, og det vil kunne være behov for å legge om prosedyrer og rutiner for å behandle pasientene. Helsetjenesten har etterlyst tidligere varsling og tettere dialog med myndighetsorgan for å kunne håndtere sånne saker på en mer effektiv måte. Og Helsedirektoratet har foreslått at det etableres en legemiddelsberedskapskomité for å bidra til økt samarbeid og bedre dialog mellom de ulike aktørene. Og direktoratet vil nå i løpet av kort tid ta initiativ til et oppstartsmøte for et sånt arbeid. President, regjeringen planlegger nå å legge frem en melding for Stortinget i løpet av våren 2015, hvor hele legemiddelpolitikken skal gjennomgås. I arbeidet med denne meldingen vil jeg vurdere ulike tiltak også for å øke beredskapen og leveringssikkerheten på legemiddelområdet.